you heard me. Let's go on in, you have my mouse, and then you're going to set castle share. The mouse head is a victim of the story of you. It's not just today I'm done, it's not today or. Fra han du kjøpte han fra, helt til deg. Den går videre og videre. I klubba vi ikke ligger nå, tenker jeg. Er det trøyt den der? Er du til å kjøre fulle folk med mersen din og tjene en egen 100-lapp dagen? Det er jo fredag og lørdag du tjener penger på å ha en jævla bil. Du er enig altså. Hallo? Må ikke sove. Nei. Det er fint. Skal jeg sove med deg? Jeg kan gi deg en omgang for mersen din. En heftig omgang. Med våt og trangt rumpehull. Da velger du selv, min gode mann. Kjenner jeg litt svett i rævholdet nå? Du ligger vel der og kaldsvetter for deg selv. Ja. Men det skal være mer sånn. Jeg ønsker deg i morgen tidlig. Du får sove godt, gutt, men. Ha en fin natt, blund. Så får du skjønnet sønnen din. Så møter jeg deg i klubba Vicho i morgen. I sentrum.